Parallelt starter nå den taktiske etterforskningen. Måten tyvene har gått frem på, forteller politiet at bildet ikke var tilfeldig valgt. Sporene på stedet viser at det er noen som har visst hva de går etter. De går etter ett maleri inne. Det var jo flere malerier i området der, eller i kjerka. Vi ser at de har tatt seg ut, inn og ut gjennom et vindu. De har ikke brukt tid på å bryte opp de svære tredørene. Det er jo den raskeste veien inn og raskeste veien ut, når det først er åpent der. Samtidig så er det en tungvint vei å ta et stort maleri. Så vi hadde mange hypoteser, eller i hvert fall flere hypoteser, på hva som kunne ha skjedd. Kan det være lokale narkomane som har fått en god idé? Eller er dette faktisk meget profesjonelle kriminelle som har en plan for hvor dette skal, og det skal selges et eller annet sted, og de allerede kanskje har en mottaker på det? Men hvorfor stjal de akkurat dette bildet? Hva er det som gjør det så spesielt? Når etterforskerne spør kirkens ansatte hva de vet om bildet, får de nærmest sjokk. Det er en av kanskje de mest undervurderte skattene som vi har, ikke bare i byen, men kanskje i hele landet. Det er et unikt bilde, malt av Lukas Cranach, som var venn med Martin Luther. Altså, bildet har jo hengt her siden 1677, når kirka kom til. Det er et veldig verdifullt bilde, og det ble jeg fortalt nesten med en gang jeg begynte i Larvik kirke, temmelig tidlig, at ganske mange i Larvik også, tror jeg, vet om det. Så jeg vet ikke om det har vært 100 millioner eller enda mer, kanskje to, jeg vet ikke. Kan dette virkelig stemme? Henger det et så verdifullt maleri usikret i Larvik kirke? Politiet kontakter en kunstekspert. Jeg ble jo veldig overrasket først over tyveriet, men så over virkelig hva som var blitt borte. For det, jeg var ikke klar over at dette bildet fantes. Jeg kjente kunstneren fra før, jeg har vært på museer rundt i verden, og han er liksom en av de aller største. Bildet «La de små barn komme til meg» er i og for seg et bilde på hele reformasjonen. Luther ville poengtere det at det var gjennom handling og livsførsel at man kunne oppnå frelse, og man kunne ikke betale seg opp til himmelen, slik som i og for seg man kan i katolisismen. Og det ble jo et veldig rabalder. Politiet ringte meg om morgenen, og de ville vite en verdi på bildet fra en kunstekspert, og jeg kom frem til en prisvurdering på 15-20 millioner.